Hei, og velkommen tilbake til Kanskje vi gjennomfører! Wap, wap, wap! Oh, nice. Nå har vi tatt 3 ukers pause. Ja. og nå kom jeg på hva vi snakket om. Ricky Gervais var det vi pratet om. Han sa noe en gang. Han sa noe masse. Men en ting han sa, som jeg husker, fordi du nevnte det, at du finner rasshørd også på andre siden av kassa. Ja. Fordi i forrige episode pratet vi om... Nei, forresten, vi kom til en ny episode, kanskje vi gjennomfører. Forrige episode så pratet vi om serviceyrket, og hvordan ingen av oss egentlig savner det yrket noe så grassalt mye. Og det fikk meg til å minne om en ting som Ricky Gervais sa en gang, som jeg synes var veldig klokt. Det var det at man kan ha en tendens til å si at de som er religiøse, at du har møtt veldig mange rasshøl som er... kristne, eller muslimske, eller hva det er for det her. Rett og slett fanatikere, da. Ja. Og ateister har en sånn greie med at alle ateister er fantastiske. Ja. Er liksom, vi som er ateister, vi er kjempebra, og dere som er religiøse er... når sannheten er, og det husker jeg så godt at den sa, er at Ricky Gervais, eller han er en veldig sånn outspoken ateist, er det at han har møtt så mange rasshøl, og det spiller ingen rolle om du er ateist, om du er kristen. Blå, lilla, gul. Det spiller ingen rolle. Rasshøl finner du overalt ja, i verden. Ja, men det gjør det. Og det synes jeg er ganske klokt sagt, da. Fordi ja, men... det rasshølstempelet er ikke forbeholdt kristne, eller hva faen det skulle være, da. Nei, jeg synes ikke det er det. Og jeg kan komme med noen visdomsord, ja. Åh, prøve, ja. I hvert fall, og det er det at det er 82 sider av samme sak. Ja, virkelig. Og... ja, det var vel egentlig de vise ordene jeg klarte å presse ut av meg nå. Det var det Alex hadde. Men du, litt sånn gameplay. Ja. Fordi i forrige episode så jeg noen laser og litt sånn. Så du det? Og noen ulver og ja. Diverse. Vi har ikke pratet noen ting om hva vi spiller for nå. Det var Sniper Wolf, ikke sant? Ja, det var Sniper Wolf. Det som skjedde der, det var at... det var i forrige episode. Ja. Det som skjedde... Men da, skal bare ta skåle. Godt med glass vann, Agit. Oh, yes. Mm. Nydelig med alkoholfritt. Mm. Mm. Alkoholfritt vann, ja. Smart. Maybe it's Faris. Men ja, Sniper Wolf. Sniper Wolf. Det som skjedde i sted? Det som skjedde i sted, det var at... altså, fordi seerne så det jo. Fordi de ser jo samtidig mens de hører oss. Vi ser ingenting, men bare prater. Jeg har ikke øyer. Hæ? Nei, fortsett. Og det som skjedde da, var at vi gikk ned til en lang gang, og så ble vi skutt på av da Sniper Wolf, fant vi ut. Vi har ikke sett seg... du gjorde det med vilje, sant? Jeg gjorde ikke det med vilje. Åh, Jesus! Oh, no way! Åh, man. Uff da. Er du sikker på at du håndterer kontrollen her ordentlig nå, ja. Mathis? Eller er det bare litt uvant? Ja, litt uvant. Men ja. Helt ærlig, jeg så den ikke. Jeg så ikke det hølet der. Det. Der? Ja, oh, oi, det. Der var det en dude da. Ja, det er flere dudes her. Nå er det veldig mange vakter her. Det som da skjedde var at Meryl ble jeg trodde det der var et høl. Så jeg var sånn, faen, hvordan skal jeg komme på det der? Meryl ble beskutt. Og det som da er greia er at jeg må ha et våpen som jeg kan skyte på Sniper Wolf med. Mm. Og det har jeg ikke. Nei. Fordi sånn vanlige håndvåpen, de har ikke god nok zoom til å se. Nei. Så det jeg må skaffe meg nå er... et eller annet med et scope på. Ja, og i spillet her så er det 2 våpen med scope. Begge to er snikskyttergevær, også kalt sniper. Og, sniper? Sniper! Og det finner jeg her etter hans, jeg husker ikke hvor. Ja, fordi men, nå har liksom armory åpnet seg helt, eller? Nei, men sånn som... du har fått med keys? Yeah, brother! Du begynner å huske systemet, da. Oh, yes. Ja, det er bra. Det er bra. Så nå har det åpnet seg litt flere dører her. Så det er bra, sånn at vi må finne hvilken navn det er, da. Nå er det bare loot run. Nå er det bare loot run, så... Nikita er den launcheren, ikke sant? Ja, det... ikke bare bruk den på hun, da. Det er kanskje litt sånn antiklimatisk, bare, å ja, du står der og sikter på deg. Beta-style, liksom. Åh, det hadde tatt seg ut. Nei, greia der er at hvis jeg skyter ut den, så bare skyter han ned med en gang. Du skyter raketten? Ja, ja, ja. Bare, fordi den går jo så sakte, ikke sant? Ja, det er jo en, sånn, det er en rakett, så den beveger seg ikke akkurat fort. Fuck, da er du skilla, altså. Da er du skilla. Men hun er jo syk skilla, da. Hun er jo syk skilla, da. Visste du at før i tida så hadde jeg en klan som het Skilla gutta? Nei, jo, det er sant. Jeg lærer nytt om deg hele tiden. Hva var det vi snakket om i sted? Du var klubbmester i bowling? Ja, visst faen. Ok, nå skjer det noe her.
Ikke hvis jeg spiller. Å faen. Nei! Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ikke noe ut. Kastet en granat, jo, det røvist. Var det en sjef? Det var en sjef. Men jo. Lærer nye ting om deg hele tiden. Du nevnte i stedet at du var klubbmester i bowling. Bowling, stemmer. Stemmer. Det var jeg. Jeg var... Det kunne jeg aldri ha gjett da. Det er ikke det, nei. Nei. Nei, det var, det begynner jo å bli noen år siden. Det var i 2005, så vi prater jo liksom 12, er det 12 år siden? Det er 12 år siden. Er det det? Vi begynner å bli gamle og matis. Å fy dæven! Så... Det er 12 år siden jeg var 15 år. Ja. Det er ganske rart å tenke på. Om litt matematikk, så er du da 27? Jeg blir 27. Du blir 27. Ja, det blir det. Vil du ha bursdag om sommeren? Ja, det er jeg. Sommerbarn. I en måned som heter... juni? Li? Juli? Ja! Selvfølgelig har du bursdag i juli, fordi så godt kjenner jeg deg. Fordi så godt kjenner du meg. Jeg er bursdag i juli, julibarn. Ble født på fredag den 13. Oh, damn! Visste du det om meg? Nei! Ikke det, nei. Nå er det enda mer. Dette er sånn der, vi har vært venner i så mange år, men dette er jo sånn der, faen... Ja, det er ikke sånn som du, det er ikke et samtaleemne du liksom vanligvis kanskje har. Det er jo kult å ha det i en sånn setting som det her, da. Når vi må tvinge frem samtaleemner. Tvinge frem? Å nei, ok, det hørte, det hørte. Det her er superorganisk og helt naturlig, hva er det du snakker om? Jo da, så klart, så klart. Det var jo det jeg egentlig mente, da. Ja. Det var jo det. Men, ok, nå er jo the master of avsporinger. Det er du. På godt engelsk og norsk. Ja, og det er jeg veldig klar over. Så det er ikke noe jeg gjør med vilje, liksom, men jeg er flink til det. Ja. Så jeg sporer enten av, eller sporer oss på igjen. For nå fikk du det våpenet du lette etter. Ja, det fikk jeg. PSG-1. PSG-1, ja. Det er sniperen. Det er sniperen. Og hva var det andre skåpvåpenet du hadde? Eller kunne få tak i? Jo, det er også en PSG-1, men det er, med tranquilized darts. Ja. For du kan, i teorien, spille gjennom det spillet her uten å drepe en eneste person, med unntak av bossene da. Ja, stemmer. Ja, men faktisk, bossene kan unngå å drepe. For eksempel, hvis du bare bruker tranquilizer darts da, på bossene. Hæ? Ja, ja. Alle bosser har to life bars. Eller en life bar og en stamina bar da. Stamina bar, hva det faen skal jeg kalle det da. Okay. Og hvis du bruker dødelig våpen, lethal weapon, så... Så drainer du HP-en, og hvis du bruker den andre, så drainer du den andre. Var det sånn i originalen også? Nei, det var det ikke. Okay. Det startet det med i MGS 2. Okay. Ja. Så nok en gang dette spillet er, her er bare MGS 2. Det er jo bare det der. Men, fordi jeg har noen vage minner om at, i hvert fall i originalen da, på PlayStation 1, så kunne du spille gjennom spill på x antall modes. Og hvis du liksom klarte å spille gjennom alle modes, ja, så unlocka du faktisk ninjan. Og kunne spille som ninjan. Ja, du unlocka i hvert fall. Du kunne i hvert fall få tak i en smoking, vet du. Smoking? Ja. Sånn, typ throw, eller referanse til James Bond da, sikkert. Ja, veldig, ja, veldig, ja. Det var det. Ninja er jeg litt usikker på. Jeg tror ikke det. Jeg må researche den etterpå, for ellers så kommer jeg til å bli gæren. Ja, gjør det. Men gjør det. Jeg tror det, ja. Men Mattis, ja. Det der timeglasset som vi ikke har her. Nei, det imaginære timeglasset. Begynner å gå tomt for denne episoden her. Å nei. Så har du noen siste ord? Takk for at du så på Kanskje vi gjennomfører. Ja, du ja. Du ja. Ha det fint. Ha det bra. Har du egentlig noen gang delt en video? Hvis du ikke har det, så synes jeg du skal gjøre det. Det har vært veldig trivelig. Del gjerne videoen din på Facebook og alle andre typer social media outlets. Gjør gjerne det, så jeg når ut til flere mennesker. Og gjerne abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det allerede.